Hei, jeg heter Saer. Jeg kommer fra Syria. Jeg har vært i Norge nesten 4,5 år. Jeg driver min frisørsalong. Yeah! Da du kom til Norge, hva gjorde du da? Fra første uke kom jeg til Norge, begynte jeg å jobbe. Med hva da? Med frisør. Med en gang du kom hit? Med første uke. Jeg har jobbet som frisør fra 94. Jeg satt der, jeg jobbet i Syria nesten 9 år akkurat. Ja. Og så Som frisør? Som frisør. Første svennebrev fikk jeg fra 94, det var jeg 15-16 år. Og det er fra Syria, første svennebrev fra 94. Oi, kult. Kom jeg som en tur til Norge. Ja. Og fra første uke kom jeg til Norge, likte jeg meg her kjempegodt. Ja, og du klarte å få jobb med en gang. Og jeg bestemte meg at skal jeg være her i Norge. Ja. Tro meg, jeg kjøpte bøker og startet å lære språket selv. Åja, med en gang du kom hit? Etter 2 uker. Ja. Fordi jeg var overbevist at språket i Norge er kjempeviktig. Ja, det er kjempeviktig. Ja. Så etter jeg fikk norsk oppholdstillatelse, skulle jeg starte på introduksjonsprogram. Det er utrolig bra. Ja? Det er utrolig flott system her i Norge. Ja. Takknemlig til norske staten for dette systemet. Og der skulle du lære språket? Akkurat, eller? Ja. akkurat. Men da kunne du allerede masse? Ja. Ja. Og da startet jeg på introduksjonsprogram akkurat 1. februar 2014. 4 år siden. Heldigvis hadde jeg utrolig strålende norsklærer som heter Unn Selvesen. Ja. Hjertelig takk til hun. Hun er utrolig. Men jeg jobbet så hardt, jeg studerte mye. Men da må du ha åpnet denne mens du studerte Ja, og tok eksamen akkurat. samtidig? Akkurat. Det var mye jobb, både pusse opp her, salong, frisørsalong, Ja. og så studere. Det var skikkelig tøff og vanskelig periode, rett og slett. Men heldigvis gikk det bra til slutt. Hvorfor ikke å studere et annet kurs ekstra og fikk godkjent lærebedrift? Ja, så nå, ja, for da kan du ha lærling. Of course, men det var ikke bare å få godkjent lærebedrift. Tro meg, lærebedrift fra staten. Ja, se der også, ja. Og jeg bestemte meg at jeg skal ta bare norsklærling. Ok, Hvorfor det? for å lære norsk. Hvorfor ikke? Ja, så smart. Ikke sant? Ja. Hun kan lære masse forskjellige ting fra min erfaring fra 94 til i dag. Ja. Samtidig kan jeg lære masse fra hun. Det er veldig smart. Ja. Er lærlingen din fornøyd med jobben sin? Hun sa at hun er superfornøyd. Ja, det er bra. Ja. Hun startet hos meg 3 måneder siden. Ja. Ja. Har du noen tips til andre som kommer til Norge fra Syria eller andre land? Jeg befaler alle de første lære språk. Lære språket. Hvis de liker å jobbe i Norge, Ja. og leve i Norge, Ja, er så viktig å lære språket først. Ja. Nøkkel. det er en nøkkel. Ja. For det andre er kjempebra at de integrerer med samfunnet. Men Vilde, hva er det du har lært av Taher? Jeg lærer mye herreklipp, da. Ja? Og det er ganske spennende, for det er noe jeg ikke har kunnet så godt fra før av. Ja. Mye detaljer med hvordan man liksom skal få det sånn skikkelig sharp og at det ser fresh ut, da. Hva er det du liker best med å jobbe her, da? At det kommer inn kunder som vil ha store forandringer. Ja. Sånn at man kan ta sånn skikkelig sånn før- og etterbilde, da, så man ser tydelig stor forandring, at de går ut herfra og er så fornøyde og føler at de liksom har forandret seg litt, da. Ja. De blir litt nye. Ja, det skjønner jeg. Det er litt gøy. kult. Jo større forandringer det er, jo morsommere. Ja. Retter du på han når han sier noe feil? Ja. Ja? Noen ganger. Hva syns, Ikke alltid. hva syns du om det, da? Jeg liker så mye. Det er ikke så mye? Jeg liker så mye det. Ja, du gjør det, for da Of lærer course. du. Men Taher, siden denne
salongen går så bra. Har dere noen planer for å utvide? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Ja. Med hva da? Jeg har lyst til å skaffe her også noen som jobber med naildesign. Ja, Ja. det er bra. Det blir alle sammen nederst til naildesign, frisørsalon, dame og herre. Andre etasje, anker, hodepleie, fotepleie, massasjeterapeut og sånne greier. Det blir alt. Det blir en komplett pakke. Yes. Ja. Perfekt! Ha det! Ha det.